Ja. Da er vi endelig fremme ved termodynamikkens første lov, men la oss bare kort minne oss om hva vi hadde fra før. Vi var enige om hva arbeid var. Det var alle former for energiutveksling, eller energioverføring mellom et system og systemets omgivelser, som ikke skyldes temperaturforskjeller. Og så hadde vi begrepet indre energi, som rett og slett er systemets totale energi. Systemets totale energi, eller rett og slett systemets energi da. Ja, og vi hadde for arbeid symbolet W, og for indre energi så bruker vi symbolet U. Og første hovedsetning, eller termodynamikkens første lov, det er da rett og slett en påstand om hva vi mener med varme. Og det er da det som ikke er arbeid. Ja, vi kan si, bruke så mange ord her vi bare vil. Utveksling, overføring eller transport. Som da skyldes temperaturforskjeller. Den varmetransporten, eller energioverføringen på grunn av temperaturforskjeller, den kan jo da skyldes ulike ting igjen, eller skje ved ulike mekanismer. Varmeledning, varmestråling, det skal vi komme til senere. Da er også første lov kan også da uttrykkes rett og slett som energibevarelse. For det systemet som vi ser på da, og la oss ta det vanlige eksempelet som vi stort sett alltid tyr til når vi skal diskutere hva som skjer med et system. Vi har en gass inne i en beholder her, for eksempel. Hvis vi nå endre systemets indre energi ved å tilføre varme fra omgivelsene, fordi at på grunn av en høyere temperatur i omgivelsene enn inni gassen der da, eller vi lar gassen eller systemet her gjøre et arbeid på omgivelsene ved at det utvider seg mot et ytre trykk, da vil det kunne føre til at energien til systemet endrer seg. Og energien må da endre seg sånn at den totale tilførte energien tilsvarer økningen i indre energi, og omvendt hvis vi har avgitt nettoenergi. Så da kommer det med fortegnet inn, så vi må passe på. Her vil det være naturlig å si at den varmeenergien som vi tilfører, den går med til to ting. Den går med til å øke den indre energien, eller rett og slett energien til systemet. Og den går med til å gjøre til at systemet gjør et arbeid på omgivelsene. Så det blir energibevarelse.
Og her har vi da altså tilført varme. Vi har endring i indre energi. Og vi har utført arbeid. Så som ligningen står nå, så er det en ligning som vil gjelde for både små og store energimengder. Hvis vi skal uttrykke det her differensielt eller infinitesimalt eller med små energimengder, da, så vil da tilført varme gi en indre energiøkning pluss et utført arbeid. Og da var vi enige om å skille mellom differensialer, totale differensialer av størrelser som er bare avhengig av hva slags tilstand den gassen her er i, eller det systemet er i. For eksempel den indre energien er en sånn tilstandsfunksjon. Mens størrelser som arbeid og også da varme, det er det vi kaller for prosessvariable, som ikke kan uttrykkes som funksjoner av tilstandsvariable, trykk og temperatur og så videre, men som er knyttet til prosesser der det overføres energi mellom system og omgivelsen. Så det her er ikke totale differensialer av ordinære funksjoner, men rett og slett små energimengder knyttet til termodynamiske prosesser. Så både varme og arbeid er det vi kalte for prosessvariable, mens indre energi er en såkalt tilstands, ja, om vi kaller det tilstandsvariabel eller tilstandsfunksjon, det blir noe to sider av samme sak, fordi at i termodynamikken så vil jo variable noen ganger være variable i andre funksjoner, og noen ganger vil de være funksjoner av andre tilstandsvariabler selv. Så tilstandsvariabel og tilstandsfunksjoner, det er mer eller mindre samme sak. Yes, det er termodynamikkens første lov. Ja. Når det gjelder enheter, så er det i utgangspunktet ingenting nytt med det. Vi snakker om energier, og det kjenner vi fra mange sammenhenger tidligere. Enten vi snakker om indre energi, varme eller arbeid, så vil jo SI-enheten være joule, da. Men i forbindelse med termodynamikk og spesielt varme, så brukes jo fortsatt i dag enheten kalorier. Og en kalori, så det er symbolet for energimengden kalori da. Den er definert på følgende måte. Den energimengden, og når det her ble introdusert opprinnelig, den varmemengden da, som skal til for å øke temperaturen med 1 grad, og da fra 14,5 til 15,5 grad Celsius, i 1 gram med vann ved normalt trykk. Leser du på matvarer, så står det bestandig kilokalorier. Og vi kaller det gjerne bare kalorier, men da er det en K foran der, så det er 1000 kalorier, eller
1 kilokalori er også den energimengden som da må til for å øke temperaturen med 1 grad i 1 kilo eller 1 liter med vann. Hvor mye er det her i SI-enheter? Det er 4,184. Hvis du noen gang skal bli eller skal jobbe sammen med folk som driver på med kjemi, så er en ganske vanlig brukt, mye brukt enhet for energi en kilokalori per mol. Og hvor mye er det i andre, mer vanlige energienheter for fysikere? Vel, da får vi bare regne det ut. K-en det er 1000. 1 kalori det er 4,184 joule. Og 1 mol det er... ja, la oss bare si... Nei, vi kan sette inn 6,02 ganger 10 i 23. Partikler. Så hvis du regner ut det her, så får du 6,95 ganger 10 i minus 21. joule. Og da per partikkel. Det var jo et forferdelig lite tall. 1 er, ser du, er mye mer hensiktsmessig hvis du driver på med ting som blir av størrelsesorden, der energier blir av størrelsesorden kilokalorier per mol, så det er jo grunnen til at den brukes. Fysikere jobber ofte med enheten elektronvolt, og hvis du regner om til elektronvolt, så kan du dele på 1,6 ganger 10 minus 19. Og kanskje til og med ganger med 1000, så får du det i millielektronvolt, som igjen blir da per partikkel. Så det her er enheter som brukes i ulike sammenhenger, så det må vi bare kunne å regne om imellom de ulike. Yes. Da skal vi si litt om noen flere viktige. Vi har snakket om noen ulike prosesser allerede, der vi har en av de tilstandsvariable holdt fast. Isotermer, isobare og isokore. En type prosesser som vi skal snakke veldig mye om er kretsprosesser. Der vi har et system der vi endrer på tilstandsvariable sånn at vi får en termodynamisk prosess, men på en sånn måte at vi hele tiden vender tilbake til der vi startet. Det er noe en ting, og vi skal også snakke en god del om såkalte adiabatiske prosesser. Adiabatiske prosesser har det ikke antagelig så vidt vært borti i bølgefysikken. Det er rett og slett varmeisolerte prosesser. Men la oss ta kretsprosess først. Det er selvfølgelig bare en samlebetegnelse for en lang rekke ulike. Den kan jo se ut på mange måter. Det er rett og slett en prosess som starter og slutter i samme termodynamiske tilstand. Hvis start- og sluttilstand er lik, og indre energi er en
tilstandsfunksjon, ja, da må det vel nesten være sånn at endringen i indre energi for en kretsprosess må være null. Hvis endringen i indre energi er null, da ser vi at all tilført varme tilsvarer da netto utført arbeid. Vi skal etter hvert vi skal se nærmere på hvilken del av det netto utførte arbeidet som vi typisk er interessert i. Det er ikke bestandig netto utført arbeid, men det positive arbeidet som systemet utfører på omgivelsene. Men det skal vi komme til senere. I første omgang så må det jo da være sånn at tilført varme er lik netto utført arbeid for en sånn kretsprosess. Og sist så vi på hvordan vi kunne regne ut det utførte arbeidet for ulike delprosesser. La oss gjøre det også for en kretsprosess i trykk-volum-planet som vanlig da. Vi kunne sånn sett tegne opp en helt vilkårlig kretsprosess, men la oss velge en som ser rimelig grei ut, sånn at vi kan holde styr på ulike deler av den her. La oss si at vi starter her med et visst høyt trykk og lite volym da. Det vil si at vi har presset sammen gassen, for eksempel. Så lar vi den utvide seg ved konstant trykk og følge den prosessen her, utvide seg helt ned dit, og så presses den sammen igjen, sånn at vi kommer tilbake til der vi startet. La oss kalle første halvdelen her for del 1 og den andre for del 2. Hvis vi nå deler opp i de to prosessene der, så kan vi først regne ut arbeidet for første halvparten. Og det var vi enige om sist, var gitt ved arealet under funksjonen trykk som funksjon av volym i trykk-volum-diagrammet. Så det arealet under kurva der, det tilsvarer arbeidet W1 som systemet utfører på omgivelsene når det utvider seg på den måten der. Så tar vi den andre delen. Skal vi se. Den går noe sånn som det her. Da går prosessen derifra og tilbake til utgangspunktet. Vi skal jo da legge til arbeidet som utføres hvis vi går derifra og langs den veien der. Det må være det samme som å trekke fra det arbeidet som systemet ville ha gjort på omgivelsene hvis vi startet der og gikk langs den veien, men i motsatt retning. Så det arealet her, ja, om vi skal kalle det W2 eller minus W2, det jeg har bare kalt det W2, ja da. I hvert fall arbeidet som utføres i den prosessen her må være det arealet her minus det arealet der, og da står vi igjen med det arealet som er omsluttet av den sykliske prosessen i PV-diagrammet. Så har vi en kretsprosess sånn, så er det skraverte arealet der netto arbeid utført av systemet på omgivelsene.
Da det bare en ting vi må slå fast. Det jo da fortegnet på det her, for hvis prosessen hadde gått andre veien, ja, da ville jo netto, da ville vi fortsatt hatt det samme arealet innenfor kurven, men netto arbeid utført av systemet på omgivelsene ville da ha vært negativt. Så dersom vi har omløp med klokka eller sola eller hva du vil, så får vi et positivt arbeid. Sånn som her. Og det jo fordi at et positivt omløp, eller omløp med klokka, det vil jo gi en utvidelse, typisk ved et høyere trykk, og dermed et større arbeid utført av systemet på omgivelsene derifra og dit, enn det arbeidet som systemet må utføre på omgivelsene. Omgivelsene som må utføre på systemet for at vi skal komme tilbake til der vi startet. Ja, så i første omgang nå så får vi bare, vi skal snakke en god del om adiabatiske prosesser. La oss bare først bli enige om definisjonen da. Det altså en prosess uten varmeutveksling mellom system og omgivelser. Så kan jo adiabatiske prosesser, det kan jo da gjelde for ulike systemer. Det kan for eksempel være en ideell gass, men ikke nødvendigvis. Og det kan være en reversibel prosess som foregår, en reversibel adiabatisk prosess, men heller ikke nødvendigvis det. Det kan godt være en irreversibel prosess i et varmeisolert system. Så i utgangspunktet så det her bare en helt enkel definisjon. Systemet utveksler ikke varme med omgivelsene, da det en adiabatisk prosess. Ja, det betyr at i energibevarelsesuttrykket så det ingen varmeoverføring, som da må bety at den ser sånn ut. Det vil si at endringen i indre energi, det blir, ja, det tilsvarer da det arbeidet som omgivelsene må ha utført på systemet. Derfor det minustegnet der. Skal vi komme noen vei med å beskrive adiabatiske prosesser med sammenhengen mellom tilstandsvariable og så videre, så må vi jo typisk spesifisere at det både en kanskje en reversibel prosess og hva slags system det typisk en ideell gass da. Det veldig viktige prosesser, fordi, ikke fordi at så veldig mange prosesser fullstendig varmeisolerte, men veldig mange prosesser kan med god tilnærmelse beskrives som adiabatiske. Og det gjøres jo i stand da til å gjøre beregninger på for eksempel en lang rekke kretsprosesser som av interesse. Yes, da vi fremme ved en størrelse som veldig viktig i termodynamikken og i termisk fysikk i det hele tatt, nemlig varmekapasitet.
Det en størrelse som vi får bruk for til stadighet. Det har en veldig enkel definisjon. For det første, vi bruker symbolbruken her, den varmekapasitet vil praktisk talt alltid være en eller annen slags C for capacity. Hva en stor og liten C og med eller uten indekser betyr, det vil variere i ulike bøker, men her så vil en stor C rett og slett bety varmekapasiteten til et gitt system. Det jo ofte ikke en interessant størrelse, i hvert fall ikke hvis du skulle lage tabeller over varmekapasiteter til ulike materialer, så vil du ikke bruke 1 kilo for det ene og 2 for det andre. Men i utgangspunktet har jeg et visst system, så varmekapasiteten per definisjon den tilførte varmen delt på den resulterende temperaturendringen. Det kan du da selvfølgelig skrive på følgende måte. Hvis du har en, la oss bare skrive det opp på den formen her da. Rett og slett ved å lage endelige temperaturendringer og endelige varmemengder og gange med delta T på begge sider. Da ser vi jo at hva betyr det at systemet har veldig stor varmekapasitet? Det betyr at hvis vi ønsker en bestemt temperaturøkning, for eksempel 1 grad, så må vi tilføre en tilsvarende stor energimengde, en stor varmemengde, for å få den temperaturøkningen. Så stor varmekapasitet C krever mye varme, delta Q, for å få en gitt temperaturøkning, delta T. Vann et eksempel på et stoff som har stor varmekapasitet. Vi må tilføre mye varme for at vann skal heve temperaturen med 1 grad. Ja. Her det jo da en sammenheng mellom en tilført varme og en temperaturendring. Det en endring, en tilstandsvariabel. Men tilført varme, det jo ikke en tilstandsfunksjon, det en prosessvariabel. Det vil si at varmekapasiteten, den må også bli avhengig av hva slags prosess som vi tilfører varmen ved. Vi kan tilføre varme til et system med gjennom helt ulike prosesser. Vi kan holde ulike termodynamiske størrelser fast. Det vil resultere typisk i forskjellige verdier for varmekapasitet. De vanligste å diskutere, og det mange grunner til det, det fordi at det det som kanskje enklest å måle, og det også av en annen grunn, nemlig at det bestemte sammenhenger mellom varmekapasiteten målt ved henholdsvis konstant volum og konstant ytre trykk. Vi angir den konstante variabelen med en indeks på den måten her. Så da det rett og slett tilført varme delt på temperaturendringen utført målt ved konstant volum for det systemet som vi tilfører varme. Hvis vi holder
volumet konstant, så vil jo systemet ikke utføre noe arbeid på omgivelsene. Da vil all tilført varme gå med til å øke systemets indre energi. Så da kan vi i stedet for tilført varme skrive endringen i indre energi delt på temperaturendringen. Men hvis indre energi er en funksjon av generelt en funksjon av temperatur og volum, så står det jo her det samme som den partiellderiverte av indre energi med hensyn på temperaturen, for vi har jo sagt at vi skal holde volumet konstant. Så det ingen forskjell på den vanlige deriverte og den partiellderiverte med hensyn på en av de to variablene når vi holder den andre konstant. Så det er det vi kan si om varmekapasiteten målt ved konstant volum. Og her, det her skal vi jo dra nytte av, skal vi se, i ulike sammenhenger. Hvis vi derimot holder trykket konstant, ja, da er det jo ingenting som hindrer at systemet gjør arbeid på omgivelsene. Hvis vi tilfører varme, så vil da typisk gassen utvide seg og gjøre et arbeid mot det ytre trykket P. Så CP, som da er per definisjon tilført varme delt på temperaturendring og med P holdt konstant, det må da bli ifølge første lov da, energibevarelse, tilført varme vil nå gi en endring i indre energi pluss et utført arbeid, og vi hopper direkte til reversibelt arbeid og antar at vi snakker om reversible prosesser. Og vi antar at det er et ordinært reversibelt arbeid, der for eksempel en gass utvider seg ved konstant trykk, da vil arbeidet bli P gange dV på differensiell form. Ja. Vi skal snakke ganske mye om sammenhengen mellom varmekapasiteten målt ved konstant trykk og konstant volum. Det vet jeg ikke allerede at det er en viktig størrelse. For eksempel i forbindelse med lydbølger i gasser, eller ja, mekaniske bølger, forplantning av mekaniske bølger i gasser, så vil forholdet mellom varmekapasiteten målt ved konstant trykk og konstant volum, den såkalte adiabatkonstanten, være en størrelse som bestemmer blant annet lydhastigheten. Så sammenhengen mellom de to her er en sentral størrelse som dukker opp i mange sammenhenger, og da spesielt i forbindelse med adiabatiske prosesser. Det er litt av grunnen til at forholdet kalles for adiabatkonstanten. Hvis vi ser på uttrykket her, hvis vi sammenligner det som står her og det som står der nå, så er jo det ja, ikke det samme i det hele tatt, kanskje. Det første leddet, du delt på dt, ser ganske likt ut, men det er nå ikke identisk, for her skal vi regne ut den deriverte med volumet holdt konstant, og her skal vi gjøre det med trykket holdt konstant. Og så har vi et tilleggsledd her, p gange deriverte av volumet med hensyn på temperaturen, med trykket holdt konstant.
Det vil jo da normalt være en positiv størrelse. Det vil si de fleste stoffer vil utvide seg hvis vi øker temperaturen. Men vi vet jo at det ikke bestandig vil gjelde. Hvis vi har vann omkring mellom 0 og 4 grader Celsius, så vil delta V delt på delta T være en negativ størrelse. Så utifra bare det vi ser så langt, så kan vi jo ikke si noe bestemt om hvor stor varmekapasiteten målt ved konstant trykk er, i forhold til om vi målte den med konstant volym. Vi skal se senere at den her bestandig vil være større enn den vi måler med konstant volym. Og det henger jo sammen med at hvis vi har konstant trykk, så vil noe av varmen tilført gå med til å gjøre et arbeid mot det ytre trykket. Så vi er nødt til typisk å tilføre da mer varmeenergi for å få en viss temperaturendring dersom vi holdt konstant trykk i forhold til om vi holdt volumet konstant. Så noen kommentarer til det her da. Vi kan ha en negativ volumendring for en positiv temperaturendring i noen tilfeller, og da kaldt vann, for å si det sånn, er standardeksempelet. Men altså, det skal vi se senere. Vi skal faktisk vise det, at det må være sånn, at CP er bestandig større enn CV. Ja, for ordens skyld, SI-enhet for varmekapasitet, det må nesten bli enheten til energi delt på enheten til absolutt temperatur. Og så har vi det som jeg sa innledningsvis, at den størrelsen jeg har snakket om så langt, det vil være en størrelse som vil gjelde for et visst system, og det vil jo da være en størrelse som er avhengig av hvor mye stoff jeg har. Hvis jeg tar dobbelt så mye vann, så må jeg tilføre dobbelt så mye varme for å få den samme temperaturendringen. Så stor C, den er proporsjonal med, la oss kalle det stoffmengden da. Og da er det en såkalt ekstensiv termodynamisk størrelse. Da kan vi lage oss i hvert fall minst et par ulike spesifikke varmekapasiteter, altså varmekapasitet enten per masseenhet, per kilogram stoff av et visst materiale, eller kanskje per partikkel kunne vi også ha tenkt oss ha gjort, eller kanskje per et stort antall partikler, altså per mol. Så med liten C, så kan vi jo bli enige om å si at det er varmekapasiteten per masseenhet. Så rett og slett varmekapasiteten til en viss til stoff til det systemet du har, delt på massen til systemet. Masseenhet. Da skulle vi få noe sånn som joule per kilogram og per kelvin.
I andre sammenhenger så vil det være mer hensiktsmessig med såkalt molar varmekapasitet, eller varmekapasitet per mol av stoffet. Det er rett og slett varmekapasiteten delt på lille n, som da er antall mol partikler i systemet. Og enheten blir da selvfølgelig joule per mol og per kelvin. Ja, hver gang vi snakker om molar ditt og molar datt, så er det altså størrelsen beregnet per mol av stoff. Det kan vi jo sånn sett gjøre med alle mulige ekstensive størrelser, som er da i utgangspunktet proporsjonal med stoffmengden og proporsjonal med antall mol stoff. Yes. Det neste vi skal si litt om er da sammenhengen mellom de to her. Det kan se ut som at sammenhengen mellom de to varmekapasitetene har uforholdsmessig stor plass i det kurset her. Vi skal stadig vende tilbake til det, fordi at vi kan på en måte si stadig mer om det. Men ja, det er nå en viktig sammenheng, og det er jo målbare størrelser. Relativt enkle å måle. Du må holde styr på hvor mye varmeenergi du tilfører systemet ditt, og du må måle temperaturen. Men da har du nå varmekapasiteten. Og det viser seg at varmekapasiteter, og spesielt begge to i en eller annen kombinasjon, da, vil kunne knyttes til en lang rekke andre termodynamiske størrelser som i utgangspunktet er mye vanskeligere å måle. For eksempel entropi, som vi skal komme til senere, det er jo en tilstandsfunksjon som er knyttet til varme, men ikke sånn uten videre enkel å måle. Men den kan altså da måles via andre størrelser, og da for eksempel varmekapasiteter. Så varmekapasiteter står sentralt her. Ja. Tenker vi tar pause der, ja.